Hallo og velkommen tilbake til Hillers mini-advent. I dag prøver vi ut Figment. Jeg har ikke peiling om det er bra eller dårlig, om... Jeg vet ikke hva det handler om en gang. Jeg så bare navnet, jeg så et par screenshots og bare... kult. Så, jeg starter bare timeren. Forresten! Nei, det gjør jeg ikke. Det er julaften. Det... jeg har også en katt som skraper på døra mi. Vet ikke, jeg tror ikke dere kan høre henne. Men hun har veldig lyst inn, stakkaren. Men det er julaften i dag. Jeg skal bort til svigerforeldrene mine og spise grøt i lag med dem. Og så kommer de senere på besøk til oss når vi skal spise middag. I dag skal vi spise rebb, eller ribbe, som noen av dere kaller det. Jeg tror det blir godt. Jeg er faktisk mer spent på reaksjonen på julegavene jeg har gitt bort, enn de jeg kommer til å få selv. Det, ja. Jeg har blant annet en julegave som jeg har hatt lyst til å gi bort allerede for 2 uker siden, fordi at... Jeg gleder meg så gære. Så det er jo koselig. Så ja, da har jeg skravlet litt. Så da kan vi starte timeren. Så 10 minutter fra nå skal jeg prøve å trykke på start. Så får vi se hva det her egentlig er for noe. Press any key. Ok. New games. Games, faktisk. Flertall. Ja, Ok, det er uvær. Tror jeg. Veldig grått. Captain Action jumps and pulls out his parachute. Pew, pew! Hit that, Dr. Dredd. Hey, Dad. Do you have a parachute on your job? No, not really. You would be too scared to parachute off a building, Dad. Wow. Leave your dad alone, honey. Masse nordiske navn her, da. Boring. When I grow old, I want a job where you have to parachute. What? Oh, crap! Oh, shit. Var det bilulykke? Jeg tror det. Oh my god. Okay, det så ut som en veldig koselig plass da. Wake up. Come on, you lazy bum. Wake up. You go away. I'm sleeping. Not anymore, you ain't. You're right. There are fears to fight and a hero never sleeps. Oh, right. Let me guess. No fears to face? As always. Go home, bird. I need a drink. Where's my ice? Find ice for your drink. Altså, jeg liker ikke at han har lagt boka ifra seg. Der det regner. Bøker. Jeg liker ikke vatten. Kan vi gå inn? Ser ikke sånn ut. Kan vi plukke opp boka? Ok, greit. Kan vi gå på dem her? De hørtes litt sånn squishy ut. Ok, her mangler det en blyantsbru. Så her kan vi ikke gå. Jeg tror ikke vi kan... Gud, vi kan rulle i alle fall. Kan vi rulle over her? Nei, det ser ikke sånn ut. No way. Hva er det her da? Det gråe der. Hvorfor er den gråa ut? Nei. Ok, det er som er dum. For den her tingen vekst der. Greit. Hvor kan vi finne is hen da? Getting a nice to see you, or how have you been? It's been forever.
Aww. You know, I have something important to tell you, buddy. Unless it's about the ice machine, I'm not interested. Also, I'm not your buddy anymore. Leave me alone. Hvorfor du ikke vann med henne? The ice machine is missing a synapse battery. Ok. Hvorfor vi ikke vann med lenger? Det lurer jeg på. Oh. Vindmølle. Stjæl batteriet herifra. Might become useful. Tenk om det der var liksom den eneste formen for strøm hele nabolaget hadde. Vi bare tok den. Ok. Ja. There we go. Oi! Is! Ah, ok, greit. Nice! Ooh. Let's get it back to my rocking chair, and I'm good. You do remember I'm called Piper, right? Whatever, Turkey Tit. Turkey Tit? I alle dager. Ah, now for a... Wait, where's my drink now? Pretty sure... Noen har stjert. Where did it go? Oh, nei! Oh my god. You lost it, friend. What? Leave my scrapbook alone. It's mine now. No. Kan du skal med scrapbooken min da? The loosen up. Give that back. That book is mine. Eventually, we all lose everything. Fedam. That's what I was trying to say. Something's totally messed up in the mine. We need you back, Dusty. Screw the mine. I need my photos back. Okay. For better for later. For you, my friend. Dark, devouring despair. Served ice cold. Skal vi gå over det der? Whoa, don't shoot space. Ah, ja, ok, greit. Ah, ja. Han gikk den veien. Enda mer. Creatures. If I hadn't thrown away my sword. It must be around here somewhere. Okay, we must find sværdet vårt. Elevator. I can't go up that way. The elevator is missing a part. Hva den mangler da? Kom igjen. Nei! Hva den mangler da? Er det is? Kan jeg bruke isen min der? Nei, da. Skal vi... open inventory. Vi har scrapbook picture, og så har vi ice cubes. Nei. Spar dem til senere. Enn dem, da. No way. I'm holding on to this. Oi. Jeg så ikke at vi kunne gå den her, men. Hva er de, anyway? Don't care. Need to get through it. Så jeg tror vi inne i hjernen. The mind's reward system just released a bunch of endorphins. Oh my god. Endorphins. Nice. Bedre enn drekka i alle fall. Keep collecting those and you'll be your former self in no time. Jeg tror vi inne i hjernen til en liten jente som har vært i... bilulykke. The elevator is missing a part. Den, gjør den jo egentlig det? Oh my god, se på den katten. Ikke drep Piper da.
Okay. So this is where I left my trusty sword. Yeah, go at him swinging! Kontroll. Okay. Oh shit! Hvorfor vil du ikke... Åja, jeg trykker på... vent, vent. Trege knapp og greier. Nei! Hvordan... Åh, ok. Jeg trykker på skift litt for mange ganger, så det kommer opp sånn der treg knappe opplegg. Hei! Your arm still works! Yay! Enda mer... happy greier, og meg, det er en annen. Ok, jeg kan bare slå han en gang i slaget. Men vi ser hvor han... Åh, lander han da? Så vi kan bare stå og vente på han, liksom. Greit. Hvem sitter i huset det her? Hallo? I feel it in my skull. A brainstorm is coming. Okay. Great. A brainstorm. Har vi ennå den disken? Det har vi ikke. Åh, tida er ute. Vi trenger disken som vi har igjen borti der. For å komme oss opp på huset til hun Brainstorm-dame. Vi prøver å banke igjen. Brainstorm, I tell you! You don't need the weatherman to know which way the wind blows. Nei. Det er bare å sleike på fingeren og holde den opp, da. I feel it in my skull. Ja, ok. Brainstorm is cool. Greit. Jeg må si jeg likte her, da. Jeg har veldig lyst til å fortsette, og det er jo et godt tegn etter de 10 første minutterne. Jeg lurer liksom på hva som skjer videre. Ja, og jeg liker musikken og stemningen, og Piper er søt. Jeg er litt gretten, men jeg tror det har, på grunn av at vi har hatt veldig lite endorphins. Hva det heter på norsk? Norsk egentlig? Endorfina? Endorfin? Nei, jeg vet ikke helt. Så ja, jeg håper at dere har en super julaften. Jeg håper dere har likt denne mini-adventen. Det var det beste jeg kunne få til på grunn av mine helseproblemer. Så ja, jeg hadde artig. Det kommer en video etter hvert hvor jeg oppsummerer med litt sånne her mine tanker rundt denne mini-advent-serien og hva jeg har erfart, og rangering til hvordan spill jeg er mest giret på å spille videre, hvem jeg likte best, og så videre og videre. Vet ikke når det kommer da. Kanskje i romjula, kanskje nyttårsaften, kanskje ut på nyåret. Jeg vil ikke love noen ting, for armene mine er som nudler. Så, ja. Da gjenstår det bare å si takk for at dere så på. Og så snakkes vi i neste video, når enn det blir. Ha det bra!